Hva skal vi gjøre i dag? Vi skal finne 10 feil eller 10 forskjeller mellom to bilder. Det skal vi gjøre. Og i dag er det 26. juni 2022. En papegøye. Det er det. En gul og blå papegøye. Gul og blå. En av mine favoritter, faktisk. Er det det? Ja. Hvorfor liker du de? De er like bare fugler, egentlig. Så, ja. Her, hvis vi starter på toppen, da. Ja. Der i venstre hjørne, der er det en sky på venstre bilde. Og ikke noe sky på høyre bilde. Ja. Skal vi skru ned lyden på kanskje din det, ja. Beepinga? Det var lurt. Jeg vet ikke om det hjelper. Vi får se. Ja. Og så, på andre siden, så er det noen skyggegreier i bakgrunnen. Og de har vi bare, de er kuttet av på høyre bilde, men så er det litt svart. Merker på venstre bildet. Ja, og det er veldig uklart, uskarpt, så ja. Det er ikke lett å se hva det er. Ja, det er kanskje tre bak fuglen? Det bak kan hende. Ja. Det skal være der i hvert fall. Ja. Og så kan vi jo se på... Ok, ja, du så en. Nå, jeg tenkte fuglen. Ja, jeg så på øyet akkurat det. Ja, så. Ja, så på høyre bildet så er pupillen større. Større. Og så husker jeg ikke hva det heter, det som er rundt pupillen, men fargen er i hvert fall gul på venstre bilde, og litt grått, kanskje? Ja, så det ser ut som det kanskje er gult på begge bildene, men at det er mye sånn sterkere gulfarge på venstre bilde. Ja. Ja. Ja, det skulle ikke være det. Og så under øyet så har fuglen noen svarte striper, og så er det flere striper på høyre bildet, ja. Nede, sånn mellom, eller langs den underste delen av nebbet, så er det en svart stripe på høyre bildet, som vi ikke har på venstre bildet. På oss ville det vært på kjaken. Ja, på kjaken, på kinnet. På kinnet. Ja. Og den forsvant, så den skulle ikke være der. Så har vi, ja da, vi har på brystet, eller mellom haka og brystet under, fjærene der. Ja. Der er det litt sånn grønnaktig, litt lenger ned på den ene i forhold til den andre. Ja, det er flere fjær på venstre bilde. Som har farge. Som har farge. Ikke gul farge. Ja, for den har jo fjær hele veien, men det er flere grønne fjær. Ja. Og de forsvant. Hvis vi fortsetter rett ned, da ser vi venstre vinge der. Der. På ene siden så har den vinge. Nei, det er høyre vinge. Ja, høyre vinge. Fuglen sin høyre vinge, ja. Men til venstre for oss. Ja. Den er ikke der i det høyre bildet. Ja, så den mangler der. Nei, den skal være der. Skal være der. Mm. Og ellers... Er det noe nedi her? Der ja. Er det. Ene fjæren er litt lang på den ene siden, og så ganske kort på den andre. Ja, så det er en vingefjær som er sånn... hvilken farge er det? Det er mørke turkis eller ja. Noe sånt. Og den vingefjæra er lengre på venstre bilde. Ja. Og den blir kortere. Da er vi helt nederst i venstre hjørne. Der er det en rille til, eller en... Den skal sikkert ikke være der. Det ser ut som det er kopiert ned. Ja, det gjør det. Ja. Sånn, litt sånn gråaktig kant. Den forsvant. Så er det bare to forskjeller igjen. Oi. Da, ja, her er den. Så på, det er en busk som er grønn på høyre bildet og blå på venstre bildet. Mm. Og så var det vingefjærene. Hvis vi ser på... helt på skulderen på en måte. Ja, der, ja. Der er det gult på den ene siden og blå på den andre. Ja, det er det. Og det var den siste. Vi klarte det på 4 minutter og 1 sekund. Og dette er en papegøye.